Disse gutta kom rett fra tidenes Vålerenga-forspill på Ullevål til seriepremiere i ishockey på Jordal Amfi. Klanen var sugen på mer moro med Vålerenga. Og moro skulle det bli. Her har Vålerengas Vegard Barli og Håkon Nordin muligheter. Men Lillehammer får etter hvert pucken unna. Mer Vålerenga og Vegard Barli som faktisk på utlån fra nettopp Lillehammer til Vålerenga. Midtveis i første perioden kom Lillehammers første store sjanse. Thomas Norgård er nære på. I andre periode virket det som om Lillehammer var kvitt seriepremiernervene. De produserte høyvis av store sjanser, og spesielt nyervervelsen Thomas Norgård fra Sverige nummer 24 burde puttet pucken i mål. I stedet ble det Vålerenga, og det er nettopp tidligere omtalte Vegard Barli som skal ha all ære for 1-0-målet. Han gjør alt selv. Ingenting tydet på at dagens store Vålerenga-fest var over. Tredje perioden ble dramatisk som hockeykamper kan være. Endelig lyktes Thomas Norgård tidlig i perioden, og dermed 1-1. At mye sto på spill for begge disse ambisiøse lagene var det ingen tvil om. Harde tak og mye aggresjon førte til mange utvisninger på begge lag. Etter hvert roet det seg, og spillerne gikk over til hockey igjen. Og mot slutten av kampen falt avgjørelsen. Vålerenga bygde opp et flott angrep. Sven-Erik Bjørnstad satte pucken nydelig i mål etter pasning fra Stig Johansen. 2-1-seier til Vålerenga, og klanen fester vel ennå.